Ja, velkommen til etter husmøte I kvöld. Vi vil legge det først I Jesu hender. Herre, takk for at vi kunne være sammen sammen etter kvöld, og vi ber til å være akkurat midtelen, styrke okken, og lære okken, og minne okken av Bibelen er sånn og lære. Om at her, vi har en spår, at det ikke nekka hokus pokus her, det at en einfalt minnesmåltid som det ofte vil kalla, og det for de som har tidsi møtet her personlige som sine personlige frelsere, som tog bort og hjertan tja, det egentlig bare til deg. Og det ikke til, det minnast tutt offer, og som det langt av tidsi møtet, og det det som vi vil minna okna I kvöld, og gjøre klart hva tutt år lærer at her, hva sannløgjen og hva falslæran sier at her, den katolska og lutherska falslæran at her, og derfor at jeg snakker I kvöld, og byter bare at tun frier skal senkes iver okkon og iver kvann som lustar, at dette blir klart for okkon, hvordan einfalt det jeg vet ikke en gang bruk for øyne til øyneste preste, to okkara prestor, og vi og limra tun likame, tut likam hever hirar og anna og eldstar, men ikkje prestar. Annars vi öll somul prestar hver til øron, ta merker vi kan tjena hver øron, og I andanon, og I til gav og til giv okkon, men ongen av tøymen gavon øyder prestor i Nye Testamentet, to og onger prestar, men vi og limer at her. Signes av stundene Herre, og Jesu navn. Amen. Ja, jeg kjenner til landsleie, andelige landsleie I Färjön. Jeg oppvaksen I Høymamisjonen, og en periode I min liv faktisk da jeg var frafadlen, fra 1995 til 2003, råkna jeg meg som kyrkjofolk. Jeg var trygg over kyrkjogengare. Øysene Arne ble frelstur, var kyrkjogengare, for jeg ble konfirmeret av året, for vi ommo I kyrkjo, sett under linje og henne, og nu færer vi fram til altars, og jeg vant til at her for okkur helt spesielt at henta okkur ganda kjent, altså jeg visste ikke. Jeg var kommet mer av for til altars, her var ikke hent, altså null, altså. Så jeg var skuffet av det tog, men så gikk og trodde mannar, og så, jeg ble Jesus frelsamme fra til jeg kom mer av I oktober I 15, 14. eller 12. oktober, eller var det 14. oktober. 15. oktober og I 45 fikk han en bibel fra og lese I henne først kvöld og en Adals bibel og be Jesus frelsamme til jeg ikke fri vi god men jeg og kyrkjo og ført til alt der så alt dette her prestens hånd og ditt og datten ta hjelp meg ikke en døyd ikke en fløyd null altså fikk ikke fra døy jeg fikk ikke å komme mer rast ikke å fra til alt der. Men ta I fjør av et evangelisk møte og hørte glede I bådskapen ta fullgjørda verset at man skulle bare trykva av han og I sinne hjärsta, jotta han og sinne munne I for vittnon, ta jeg som ble kattla til å gjøre det og gjør det ta ble vi 100% frelstur, ta fjør fra deia til luiv, fra myskre til ljøs, men jeg synte for atlar evaskajar, jeg var ikke blevet sinter mer frelstur. Jeg finner ikke sinter av nøye, lukka som lagt av træt mer til å hjelpe meg av ved til frelsen. Nei, jeg var blevet frelstur. Mot hjertet sier det, jeg visste det, jeg røyna sammen, kunne prysa gode, sammen skal være røyn. Sinten var avvaska. Og så igjen har jeg haft en annan tøtning for meg, at kyrkjan kallar det for til altars. Gjer der takk klart gaue at ikke øyder at færa til altars. Vi hava ikke altar av hjørne. Det ikke altar, ikke Kristi altar, ikke altar av hjør. Til altar, til altar I himle, her som Jesus offra I sutt blau, han gikk inn her øyna for fri atlar, visen blaue, og vann noen evige løsjen, han helte det ut av nøye stålen, sottmalørsen, eller hva, det som god hever I himne.
Vi vet at Moses, han sa en avmynd, som en avmynd av til himmelska. Han gjør det tabernakel. Her var et allerhøyligste, og her var en sottmala ørsk, som tar for inn øyne from året vi blauen av lydalesen lampe og helt til blau, ja. Hebreerbrev sier til Jesus lugaløysfæren inn øyne for atler, men vi som egna blau og vann okken via løsjen, og det skal ikke endurtekast. Det kan ikke endurtekast. Nu skal det bare prætikast, og han som tror tog, han kan bliva døptur, og han som frelstur og døptur, han pastor i Jesus Kristi likame. Han skal møtast ved øren tryggvande, og ta i tryggvande møtast, så brauta de en bolle eller et brei, de blandar i bena saft, og de drekka her ur, de eta av snir, og de minnast Jesu offer fyrir seg, som de langt har tidsi møte, som de standa ui og tryggva av. Og de har ikke finnst nekka møyr årsake av tog handlingen, at de auto de har ikke eti en parst av Jesu likame. De har ikke en gang blivin bare lysende møyr styrst av tog, utan så de har blivin styrst i trunnet. Og jeg ble styrst i trunnet til jeg ble etableret og til jeg få vite tingene møyre fullkommelige. Så ble du styrst i trunnet. Vi minnes det fra gjerningen av apostlene at Paulus og Silas kommer atter til Antiokia, så sier Silas, eller det Timotheus, at han kunne fære atter og styrke seg i møyngjøten vi tar stående, så fører du atter en annan ring og støv og fest og alle brøvene i hver steg her som du prætika, mennesker var blevet frelst og tar støvfest til deg. Og Paulus sier i Korint at Kristus sendte seg ikke ut at døypa. Forstilt at det hvis det var automatikker og i sin så kattlav og sakramentunum tja katolikunum og lutheranarnum. Så kunne vi bare kattla folk sammen, vi har et magisk middel, de skulle bare alt komme her, de skulle få ta vatten og høtti her, og så skulle de ete etter seg rundt og vaflen her, og drekke den kjatten her, så det frelst. Hugsa det hvis vi gjør det til. Men det sånn at ikke det. Det prætikanen. I skammelt ikke vi glede bådskap Krist, sier Paulus i Rom 8:16. Til han kraftgods til frelso, for kvant han som tror. Jesus sendte vi øren ikke Paulus ut av døypa, men av prætika. Han sier det her, men at prætika, ja, for at tryggven ikke skulle standa bare og i tvåst, 4 Korint 8:16, så i 2:24, til at Kristus sendte meg ikke at døypa, men at prætika glede bådskapen. Ikke vi åra visdomme, ikke bare vi åren, bare vi filosofi vi åren, at ikke krossur Krist skulle være gjørdur av angare virkene. Til at krossar prætikanen for tøymen og glætast dorskapur, men okkon som og frelster hon kraftgods. Til det som vi tar alt kunne vittna og jotta vi som frelst, vi tar og krossar prætikanana, krossar bådskapen, orium krossen, orium Golgata, orium Jesu blau, og ta vakte trunna og jokra hjärsta, Jesus Guds sonur døye for meg personliga. Jeg vil hava, og så blåst du kattlaver, og du takst du møt i honom, ta blåst du frelstur. Halleluja. Hygg. Jeg atleie at takk også andre her og i det. Jeg har sitt flere dager faktisk og tøyt forskjellig etter Rukman om Bibelen, og så som jeg atleie at forskjellige grafer, sånne som takker sammen sannløkere om King James Bibelen og sånt. Men så i flere dager så har jeg til kort og i meg, tog at jeg har en samtale vi två frälsta bröder faktiskt. Jag har haft nekvar sluka samtal i Løyve, alltså. Och här som det säger att här och här som det kommer fram att det tryggva tog att vi alltar bor här bröjtest brejet till Jesu fysiska likam och Jesu fysiska blå och de dräcka Jesus, de äta han och de vara styrst och vaska och allt det här. Det är så magiskt uthöjt då, det är magiskt. Men det är inte så. Det är inte så. Vi får läsa det som också att som jag skriver ner här. Att det är transsubstantiation och det är en katolsk lära
som alltid har ulma i katolska kyrkjen, men som kom fram og blev åra lukka som i 1100-1200-talen. Og til kjenna til katolska messena, katolska altarborre. Det at her har kyrkjelia, og et høgt altar vi kvitum dutje, og risastora ljósastakar her, og så stender en prestur her, og gjer forskjellige ceremonier, lytter her opp, og offrar, sier okkur hokus pokus alla tøyne. Og så skulle det komme fram her og knela, og nu eta det her, og så, lukka som hadde alt, hadde det som katolikan kalla sakramente, og til komme inn i lutherska kyrkjena, men vi en øren flavøre, vi øren åren, og synder møyra, og synder rattare, men fullt ui falsklære og falskum tankun og kringum det allugavel. Transsubstantiation, substansur er materiale evne. Trans merker at det flyter seg. Hvis nekka er transatlantist, så flyter det seg iver Atlantshavet. Transsubstantiation er at substansur flyter seg ur øynum iver i et anna. Og her som fører trykva det tog at det kommer ur Jesu fysiska likam i himmelen og nyre brei og vun og eti han. Det passar ikkje. Ongen er nekran de eti og drutje Jesus. Først han var her, edla atana. Nekran tog. Transsubstantiationsfastlæran. Hette er fastlæran som sier at breie brøydest og Jesu likam bokstavliga, og vunne til Jesu blau bokstavliga. Og at vi får Jesus inn ui okkon, vi hesum. Noi, vi hava han atlan ui okkon, etla slett ikkje. Han bor ui her, atler som han etla han slett ikkje her. Bor han ui der? Ja, han øyra bygg ui der, og mer. Men så bor han ui andanon, atler som han vi har i andanon. Guds ante. Lad oss lesa Johannes 6, 1-6. Og hette det som du har lesa av bokstavliga. Hette nekka som Jesus sier, og er en søstu kvöldmaltøyne, men han sier hette vi jødanar i samband vi at han tåsar om det himmelska breie som kom fra himmelen. Manna som tar auto i gamla testamentet, så sier han se vera ta breie. Og så sier han til Vittor at utan tar hans lika og drekka hans blau, så at han ikke lov uiser. Jeg vil lade meg lese det. Johannes 6 fra 1-3. Jeg er hitt livande breie som kom nye fra himmelen. Om nekra mevor eti av hessom breie, han skal liva ever. Og breie som jeg vil djeva, er kjøtmutt. Jesus gav kjøtsutt, han gav seg sjálvan. Som jeg vil djeva fyrir liv hamsins. Jødane tog struttu sina mittlun siande, hvordan kan hessom mevoren djeva okkom kjøtsutt at eta? Ta seg Jesus Vittor, sannelig sier tikkun, utan tid ete kjøt menneskesonarins, og drekje blau hans, heva tid onke luiv ui tikkun. Hver en eter blau nøy kjøt mot, og drekker blau mot, hever evet luiv, og jeg vil røysa han opp av efsta degi. Til at kjøt mot rattur metur, og blau mot rattur drikkur. Han og eter kjøt mot, og drekker blau mot, dvølest ui mer, og ui hånden. Det som etta mersker det at teka og imøte Jesus atlan som han han gav sitt likam, han gav sitt blau av Golgata krosset. Det du fart prætika fyrir ter. Det evangeliet. Ta du høyrer om det, og ta du teker imøte honom, stund du teker imøte honom, etur to han, og fart hansara blau, tilrokna ter, og ta baskar tunar sinter borstur, ta hever du etian, ta hever du drutjansra blau. Utan du gjerst ter, hever du ikke luiv ui ter. Gjerst du ter, så farst du evet luiv, og han vil røysa deg opp av efsta degi. Det det som hatta mersker. Essensen uisen her til å skilja hetta ratt, i samme forløpet som vi sier, og i vers 33, her Jesus sier, «Tøy at brei Guds han som kjemur nyur fra himne og djevur heimen og loiv.
så skal du äta brei Guds, så måste du äta han. Sagt du, Jesus breie, breie ikke Jesus. Jeg sier at det fri ærefer, Jesus breie, brei Guds han, det står her. Breie ikke Jesus. Sagt du, kommer et vantryggvande folk til alt der som de sier, og eter breie og drekker vøyne, så fer han kvørstje 8 eller anna. Lukas som jeg fikk kvørstje 8 eller anna til jeg får til alt der for ommo. Men ta jeg var blivet frelstur, ta hei brei Guds og drutje blau hans. Drutje da hvordan ta, jo i andan. Jeg tro at det. Det finnes jo en virkning i mitt liv, jeg var blivet vaskavr av det. Ta hei drutje han, eti han, og åtti han. Han bor i meg, og bor i meg enn. Det det som hetta merker, og det rette tødningen uisen her. Du kanst eta breie utan at hava eti Jesus. Men hever du eti Jesus, det tidsi med hånden av sonnen, så kanst du eta fysiska breie, som einfaldliga, en endurminning om Jesu offer. Gjer I hetta, så ofta som det eta til møyner endurminningar om meg. Det vil si at vi, hver tid, gjer I tid hetta. Ja, til vi som øye han. Så ofta som vi gjer dette, til endurminningar om han, til a minnast og gledast og fagnast iver hans offre, som vi tar tidsi møte, og som vi tar øye. Til det som det Hygg. Og en annar bastøyner og snavengarstøyner tja tøymen frau og listno, som ikke kjenner Guds år, som røntjada og snærada til sin egnu øyelegging, til 4 Korint 12:16. Om signingar bikare. Og her sier det signingar kærløkeren, hikk presteren litt etter opp og signa det. Nå det helt spesielt signa, nå det frelsande kraft og især, fer nå fram og drekka oss her så blir du frelstur. Ja, fer fram, prøv å gjøre det, du blir ikke frelstur. Du blir frelstur til at du høyrer gledebåskapen prætikajan, og høyler anden gjør der trunna og hjärsta, og kallar til at jotta Jesus Krist personliga som tøyn herre frelsara. Typiskt allmänt og møte, etla bare som hold for samfunnet, 14 bøtten, 14 familie. Og ta du gjerst her og heldur av fram og tøy, ta du endeføtter. 4 Korint 12:16, her stendur, signingar bikare, som vet hva signa, det ikke samfund blaus Krists, breie som vet brauta, det ikke samfund likans Krists. Hver vit her? Til Paulus og Møgnøyden Korint, til kristne som holdt. Hva gjør det til at de kom saman? Vi leser til Korint, at de kom saman, og så ofta som de kom saman, så øvde de saman. Og herrans bor var egentlig en måltøy til saut rundt om et bor, og pastoren eller løyeren her, han har bare bygget I maten som de skulle ete, som har vært brei og vinsaft. Og til så var det som det var brått og dalsund av midtlån. Og vi tog akten I hava de minst Jesu Kristi offer og Golgata krosset. Og hva merker til signingar bikar? Hva merker det? Det merker bare til at han vil bygge I vidøy, og til å være signa vidøy. Men vi leser også i 4 Timotheus 4:5, at allar mætur vil halgaver ved Guds år I bøn. Og vi søkja til I Korint at han herrans måltøy til auto saman var bare en måltøy. Det var ikke nekka sakramentet. En måltøy. En nattre. Så nu fer vevnan til alt dette magiska. Sagt du, magi ikke av gode. Til evitrygg. Og evitrygg ikke fra gode, til fra Satan. Katolska kyrkjan har givet ikon fullt av evitrygg som man ikke vil verlagan a gjerra. Nu høyra dit sannløygan. Jeg atler ikke å tale om at her, men skal si at her. At det var kort og meg nu 2 viker, jeg har ikke tåret å tale om at her, til man får antallige møtstå. Jeg finnes ikke bare møtstå I det, men bøynt og en vakna jeg, drømte jeg til at jeg gjeila ut I under mannamekvo.
Trygg vi ikke på transsubstansiasjon. Og her får øyn litt i hånden opp og sier Amen! Det gjør jeg heller ikke. Og så fikk jeg lykkes med en bå om til jeg vorst kvart. Dette skal du tale om kvart. Du gjør jeg det. 4 Timotheus 4 fra vers 4 og 5. 4 Timotheus 4. Så jeg hver skapninger gods gaur. Nei, vi må lese fra vers 3. For bjauande er giftast. Det katolska kyrkjan. Fra vers 8 høyr. Nu, anden talar tøyliga. At øyne 17 døvun 17 tøyunun skulle sommer færa borstur fra trunne. Færa borstur fra trunne. De skulle ha steg i trunne. Men de skulle færa borstur fra trunne. Gjevande gætur etter tølandi andun og godslærun av djevlun. Transsubstansiasjon. Badnadøpur. Konfirmation og alt anna som øyter sakramentet godslærer av djevlun. Det avbibelst. Talande likner i hykle, hevande sunna samvisku brennemest av jønnen høytunjatne, for bjauande er giftast, hver gjerra til en utan katolikaner i fyrsten prestun, det gjerra der, for bjauande er giftast. Og bjauande er frahalda fra mætun, som god til skapt til å være teknere møte vi takkar vojtan. Av tøymen som tryggva og kjenna sannløygan. Så stendet det, til hver skapning gods gaur, og ikke at være havna, ikke skal brekast, til å være tidlig møte vi takkar vojtan. Til at det være halga, sanctified, vi Guds åre og bøn. Leser vi Guds år, even når målt tog vi tar en bor andakt eller sånn der, og vi bia, god valgsikne mæten. God valgsikne mæten, så valgsiknar god mæten som stender av båren, han gjør det. Og jeg har hørt det, du vet, at det var noen kristne laknar som vi mikroskop hukte etter vattnet. Og her var en øyelig aktiviteter av bakterien og møvligen. Men så prøver det til at tryggvande folk bau i vattnen, og molekylene og aktiviteten i vattnen brøttest. Og tog oss nye mæte. Alt honger sammen mest av vatten, ja. Så tar vi valgsigna ting, så blir det halka. Det blir valgsigna. Så er signingar bygare, det er ikke et sakramente. Det er ikke særligt, nu har vi presten littat her opp og sagt okkur hokus pokus, nu er Jesu blau i som byggaren her, fer nu fram og drekk Jesu blau, så blir du frelstur. Det er fullstendig falskt. Det er ikke rett. Så at mætur som holdt vil halgavur, det er gjør røynur, halgavur, altså skurgavur, rønnsavur, vi gos år i bøn. To er voin og breie vid et av herrans bor, ikke meira høylagt enn annar mætur. Vi vil ikke styrst av tog vid eta nekka og drekka nekka. Nei, vi er frelst vid trygg av Jesu Kristi fullgjørda offer. Hever du ikke til trunna, så er det åttan bruk snøye. Så er det ånga hos snøye. Og så har du katolikkerne læra, katolikkerne har 6 sakramenter. Badnadøp, konfirmasjon, gifting, altarbordet, det katolske altarbordet, jeg vet ikke, sørsta bøn, eller sørsta salvingen, prester kommer salva det, her er bare 5 eller 6, men så er det kjente her, som jeg ikke kjenner til. Luther kom ut, og han helt fast ved 2 ting som han kallar sakramenter. Bibelen tåsar ikke om nekra sakramenter. Bibelen tåsar om forskrift, derfor det kommer til. Hikk? De hilde jo breibrøding ofta, helst kvønte, altså i bibelskartøy, så at valgsigna bygare var åkt og det samme som å bia iver mæten. Vil du valgsigna mæten? Ja, det kan det godt. Så valgsigna i mæten, ja, så er alt valgsigna. Det har vært halka vid Guds åri og bøn. Signa er det samme som halka. Halka, vil jeg sagt, er møyren av valgsigna. Hvis det snakker halka, så er det bedre enn til at hvis det valgsigna. Og en prester kan ikke valgsigna nekka møyren hva den andre kan gjøre som er sånn frelstur. Og er han så frelstur prester, så er han ikke en gang å gjøre seg lika med.
Hva det var tid at djeva det kan undersluka menn til? Hva gjør det til? Det er trøllbunden i lutherske kyrkjene. Jeg lov vi å fylgja prestaskapet. Trøllbunden. Jeg gjør meg under nekran prest utan høvspresten. Og jeg har vi omgang prest i umar. Ikke undan øynast øyn. Hikk. 4 Korint 11, 20-21. Lad oss lese det. 4 Korint 11, 20-21. Hette til at hvordan det kom sammen og auto. Og i framhaldet av tog for en tås herrens spår. Hvordan det øyre være. Her tar vi minnast, tar vi komma sammen og det var som Kristi likam og minnast herrens offer vi tog særlig måltøyne. Men det åtte jeg være, det åtte Jesus atleida til å være saman tvinna vi okkara dagliga liv. Og vi søkja til i skriften at og i gjerningen av apostlene at det hadde allting felaks, det selt og alt, og det bo saman og løte da vi føtter apostlene, og det ut og dalt og mæten dagliga. Det var bråte breie og drutje vojne kvante, ja. Det var en pastor av måltøyne. Og Paulus og Peter og Jakob tar djinkisk her i funne klæven og spalte prester. Iver høverkje. Ganske vanlige menn. Ikke? 4 Korint 12, hva sier vi fra 20, ja. Fra 20 til 21. Til at hit komma saman tessvekna inn i 8 steg. Hette ikke til at eta kvalmålt i herrans. Til at ui etik, Paulus spottet der sin dreer til å slutte skildamen. Til at ui etik ser kvør og øyn framman undan hinnon sin egna nottera. Og øyn svengur og en annar i drutjen. Det kom saman, og da det kom saman så åtte det kom saman ber okkurst øyna skal eller okkurst vissar til ta felaks måltøyna. Men som var så atefreka til auto nottra arn det fauro og så auto det møyr her og så var det proppmett og her til drutjen sier han her. Så vi ser korinterne har altså brukt til at drutje rusande lø, altså størst vun, men det synes jeg ikke at apostlene gjør det. Ja. Og en annen drutjen, ja. Men og i framhald i avsnitt fra vers 23 og ut, for han så tås herrens spår. Men til at han tåsar om til at det kom saman i 8 steg og ut under måltu saman, og så tåsar han herrens spår, så det tog at det høyre saman, og det hekk saman. Vi så ikke at det til dømes i apostlasøvne, gjerningen av apostlene, kapittel 2, fra 44, gjerningen av apostlene, 731. 2 fra 44 til 46. Og alt som tro var saman, og hadde alt ting felaks, og seldu sunnar åkner og gøss, og døldu teg til atlar menn, som hver mever hei tørv. Og teg, haldandi afram daglian vi øynun samleum i templenun, og brautandi brei fra hus til hus. Sagt du? Brut og brei. Men det brei brauting. Og hva det? Ja, det som Jesus gjør det, så vi synes du kvöldmåltid, han tog brei, takka i brei til og gav dømen. Og at han har sånne opprørst, han atvitt dømen her, feramannen til Emmaus, og ta han brei, ta kjent dør han. Og så farva han ur action dør han. Og her brauta det brei, dagliga. Haldandi og fram dagliga, og i øynus samliga i tempelen, og brautandi brei fra huset til hus, auto sunn mæt vi gledi og øynfallende hjertans. Så hadde prekon til at det hadde herrans bord, det hadde breibrøting, dagliga, som pastor av til daglige måltøyne. Det er ikke bruk for noen preste. Tog her vi heldur ikke, og på Guds år. Jeg har omgang det etter Jesus. Jo, jeg vil etter han, men jeg har omgang det etter han vi nekka bor. Aldri. Og jeg hadde drutjans rapplev. At han og drakk han atlant har tagget mot jonom som hun frelsere. Ja. Så at mæteren og vojnet har brukt til herrens spår var det samme som de auto drukk og annars til måltøyna. Så ofta som de tid til å drekka merker hver jeg fer,
Så ofta som det drekka. Så ofta det drekka vinsaft och bröda brei. Ger jag detta till min endemening. Det mäsker alltså till kvarja måltid. Ja. Vi får av göra. Herrans bor ikke ett sakramenter. Sakramenter ikke ett bibelår. Det katolsk dogma. Dogma katolikkerne har det som pavane sier, det har skriva i æra bøker, og det kallas dogma, og tar litt av dogmabøker opp javnsugis vi biblina, og tar fylgja tradisjon og dogma lukanek som biblina faktisk fylgja der slett ikke biblina. Sakramenter en falskur frelsovever, som ikke frelser nekran. De som har lite av altarbori i gasareion frelsa seg, men ikke har kjent opprystna Herren Jesus Krist glata. Herrens bor en fyreskipan. Det som Guds ord sier, og i 4 Korint 11:1-2. Paulus, da han byrjar 4 Korint 11, som vi løser i Johanne, han byrjar ved at hos om fyreskipaner, og så kører han kapitlen i jøkken, vi imsom fyreskipanen, og mannen og konene, og ditten og datten, kyrkjene, og har, og kone har, og hvordan menn ikke skulle klippa seg, og alt dette forskjellige, så kommer han til Herrens bor, så Herrens bor en fyreskipan, ikke et sakramente. 4 Korint 11:8. Vere tid etterfylgjere av mer, enn ta en så øysen av Kristi. Nå pryset til brøver, at det minnas til mun og i ødlun tingun, og halda fyreskipanernar, som avhanda i tikkun ter. Og færa vi nu fram til vers 23, så søtja vi her i vers 23. Så at jeg har finnst fra Herren og til som øyne handa i, legg meg slatt år her, handa i tikkun. Atur til vers 2, halda fyrskipanar som avhanda i tikkun ter. Så hatt det samme, handa i, til å si gav vujare. Jeg har ikke vist her, og jeg gav tikkun da vujare. Jeg har finnst fra Herren og til, han har finnst fra Herren hvordan det skulle være, hva en tøytning til heie, og han har givet tøymunda. Sørst du? Her stender han ikke noen sakramentet. Og Paulus tjekker ikke rundt og bjør falskjene rundt av vafloen og en kjatt av 12,5% Matteus. Knelig her. Et i dette, så jeg skal legge hånda det kunne enda. Og så skal alt være velstatt. Nei, han prætikai og døpte så og skipa i samkommer og ditten datten. Ja. Det var styrst ved Guds åre. Hikk. Åre kærlekur ger bygare til okkurt mystiskt ganda kjent. Kærlekur. Jeg prøver å slå det opp i det av språtanon. Og hva stender kærlek til steip som er brukt i kyrkjene til altargangt. Steip. Men hver kommer det fra? Hver kommer det året kærlekur fra? Jo, det er øydre enskun kjallis. Og det okkurs latoint vatl, det gonger atter inn i katolske kyrkjena. Og katolska kyrkjan, her skal det være en godl kærlekur. Og i lutherske kyrkjen har det så lakka det til at det skal være silvere. Og alt dette her. Men sjalt, Viktor kærleren, blinde drumperen Victor Danielsen tja plum ut babsonon. Han sier kærlekur, ikke bikar. King James sier bikar. Vi drekker ur en bikar. Hva er bikar? Og skjervis litt rundt luid i oilet som du drekker ur, akkur som en koppur. Ja, og King James sier enda kopp. Men kopp ikke akkurat en kryss til en luid koppur. Ja. Kærlekur et gammalt katolskt patruar år. Sjalt plum ut babsen, Victor Danielsen, skriva i kærlekur i sunna Alexandrisko Biblio. 4 Korint 12:16 og 11:25. La meg lesa det så kun. 4 Korint 12:16. Kærlekur signingarinnar skriva han her. 4 Korint 11:25. Somlos øysnen tåk han kærleikin.
Humbug og Bras, Victor og Plumut Babsar. Bras. Ja, og tar bruka fermentera vin og gjør noen satans sprutt, som ikke rett. For Jesus drakk vinsaft. Han drakk ikke satans sprutt. Heller ikke vis sørste kvöldmåltøy. Og det gjør tid. To som kærlik og drekka satans sprutt, var gagnestikkon. Jeg vil ikke ha en dråparlatkon. Matteus 26, 29. Matteus 26, 29. Sprutt, hva det? Det fermentera vin. Så kan det være sterkere, så blir det til sprutt. Det vin, sterkt vin, så det sprutt. Hva gagnestikkon? Hikk, Matteus 26, 29. Men jeg sier til ikon, jeg vil ikke drekka hianufra av hesun avvøkste vintræsins. Inntil han der tar jeg drekke han, kvann, avvøksten til frukt. Drekke han nudjan, at det vil si nudt vin. Vi tikkun og i kongadømme fægers munns. Legg meg til hvordan han året her. Han sier at han drekker av hesun avvøkste. Det vil si han heldur avvøkste. Han råknar det som avvøkst. Han råknar det som frukt. Han råknar det som fruktsaft. Avvøkste vintræsins. Han tåsar ikke om vin. Han tåsar om avvøkst vintræsins. Hesun avvøkste vintræsins. Inntil I drekki han nudjan vi tikkun. Nudjan hvert? Nudjan avvøkst vintræsins. Det vil si nutt vin. Hikk. Jesaja 35:8 sier Jesaja 35:8. Ja. Vi bruker ikke sprutt til herrens spår. Vi drekker ikke alkohol, altså iverhøver. Ikke en gang, altså pissøl, eller maltøl, eller nekka som helst. Alt det pisse kan Satan gurgla og alt det. Ja. Hikk. Jesaja 35:8. Jesaja 35:8. Sva sier Herren, ans og hitt nudja voine finst ui tissenun. Voine? Nudja voine finst. Hver det? Til tissenun. Inntil I drekket han nutt vi tikkun I kongadum himmel, sier Jesus. Hesun avvøkste. Han tenkte det til ta nudja voine som vi skulle drekka I himmelen. Og hver nutt voin? Hvordan vil det definera? Jo, til saften og vindruene. Ja, altså nutt voin og I bibelskon malbore avvøkstur vindtræsins. Det voin til saften som kommer ur vindruene. Det det som det Nudja voin I tissunum, altså ikke ui øyne spruttflasko. Nutt voin tog ikke fermentera. Nutt voin ikke fermentera. Ta Jesus sier til her, han skal ikke drekka det atter. Det vil si at det var sørste for han drakk av avvøkste vintræsins. Han skal ikke drekka det atter vid tikkun. Før enn vi skulle drekka det saman I himmelen. Det vil si at det var sørste for han drakk det saman vid tøymon. Men I himmelen skulle vi sitta vid et bord, og vi skulle drekka nutt voin, som kvært, saften ur vindrænen. Det vil si, vi får ikke sprutt I himmelen. Og for at det ikke sprutt I himmelen, så sa du det helst ikke drukke sprutt her, ditt babsar. Da sa du ikke drukke sprutt her, 12,5% Matteus, ta drukke vindrusaft. Vindrusaft. Vi får av gjøre. Skriften sier okkon enn ta svart oppa kvitt, og I frasøkningen om Josef, som ein tan klaraste profetiska firmynden om Jesus Kristus I Gamla Testamentet, at voin voindruvor som vera pressa nyer ui og bikar. Det sier Guds ord I Genesis 24. Genesis
24. 9-13. Det var fyrir jeg var hvis det blir lengt i kveld, jeg var slett ikke, jeg var ikke ansfyrd, jeg var bare skriva nyer ved en øligere fer, så gjerne klokkan 4 eller 5 eller akkurat, klarer det akkurat. Klarer akkurat om man til arbeidsplass jeg prentet det ut og møte skulle byrja. 24. 9-13, hør nu. Nei. Ikke, nei, 40. 9-13. Hikk. Skontjaran og bækaran. Josef i fangsle sammen med Taimon, tar fingur dreimar, han tuttet der 4 dager, ikke? Og høveskontjaren sier fra dreimen søgnen for Josef, og sier vi han, og i munnen dreime, og et vundtre var framme for mer. Og i vundtre noen var trutjar grøynar, og ta vær som ta blåmeier. Og henne blåmingar skuldu ut, og tess tisser bæru fram stegin vunber. Og faraos bikar var i håndmøyne, og jeg tåg vundrunar, og pressa i tær inn i faraos bikar, og jeg gav bikar inn i hånd faraos. Og Josef sier vi han, hette tøyingen av honom, ta trutja grøynanar trutjer deir, innan trutjar deir skal fara og litt opp høver tutt, og enderbøta til at plosset tøynun, og du skal flutja fara og spikar inn i hånd hansara, etter inn 4 hottarleie, ta i tu vart skontjare hansara. Hikk. Hetta at Josef, han så klar firemynd Jesus, alt hansara loiv, hos han var seltur fyrir 20 stykker av silvere, låra av nere en brunn, heisa var opp, det var tås om her fyrir av husmøtten, og så ble han hakste med over i Egyptalandet, til nast hakste under Faro. Faro en mynte på god feir, Josef en mynte på Jesus god son, og her det 2 her, vi søgna av honom, og temaet voin, som profetisk om Jesu blå, annar ver bjargaur og hin døyr. Hver blå Jesu blå uthelt av krossen. Hver var ta vi saman vi innom? 2 rådsmenn. Annar blå bjargaur, hin blå hongtur. Hin døyr. Og hver gjør det månen? Voine, blåe. Jesu blå. Halleluja. Ja. Det som det som han sovan her sier okkon. Men hikk, voine vær vindruer som blir pressa her nere og bort nere i bikar. Og så hoksast kan, jeg vet det slett ikke, men hoksast kan at det her, da det blir pressa nere i bikar, så drukker det på en vei. Hoksast kan, man finner sånne gammel ting, man heldig til at det er ikke dotto i fotnølt, og for 2000 år siden hadde det ikke ambo av noen sleie. Men det kan hoksast at det har haft okkur cylindrar luknande, det kan godt være gjort av treie, som det har fyllt vindruer i, og så har vi okkur skrugenger her, så har det presset her, skruva, og så saften runnen ut, inntil dvorst. Akkurat som vi tar sånne kviler, dvorst, vi kallar frukt og så for kvilen fra til alt elektrisk det, men det kunne godt ha haft okkur sånn ambo, det kunne godt ha haft det, vi synes det kvaldmåltøy. Josef kan skontjaren sjåfære og kan godt ha haft det. Jeg vet ikke. Men vi synes at skriften sier voin og som bant ur vindruene og saft og i bygare kommer ikke ur en ginflasko til på enkje kommer ikke ur en sprutflasko. Ja. Skriften sier altså atur her at nøyt voin vindruv og saft. Ta færa vi at rekka vi Jesus i kongadum med Guds i himnen. Ta at Jesus sier det så løys, ma merkja, at det var hetta tør sjått og drukku vi sørste kvaldmaltui. Altså, nøy pressa ja vindruv og saft. For Jesus sier, av hesun avvøkste vindressens. Han har altså haft vindruver her, og tilvært her som det har pressa og drukku. På en måte. Og Jesu frasøkning om Josef jo 2 menn,
som Josef tjänar vid andanon, vi att toja tar dreimar. Annar dör, hin vill bjargaur. Just som tar två rånsmän när krossen och kvar med Jesus. Annar kom under hans blå och var flestor, hin ikkje. Tøy relaterar vøyne her til Jesu blå, og stendur i skriften som en profetisk mynd om te. Og te ikkje ui en sprutflasko, men vøyndruvor som vera krostar nyr ui eit bikar, ikkje kærlik. Jesus gjør det ikkje vatten til sprutt i Johannes kapittel 2. Han gjør det vatten til vøyndruvosaft. Hebraiska året for vøyn har vi lyst i en bok etter David Wilkerson som heter Skalende kristne. Hon faster ikke langt, men kanskje Sipping Saints øydrene en skon hun kanskje finnes ut i Amazon. Du burde lyse henne, jeg lyser henne tverrferder. Hebraiska året for vøyn merker ikke sprutt. Det merker ikke fermentera vøyn, slett ikke. Det merker i grunnene vøyndruvosaft som høylt, som annars kan blandas med vatten og standa i kanon i 2, 3, 20 år og fermentera. Hvis du hever ahua i tøy, hadde apostlaner og Jesus ahua i tøy, Sverige nøy, vi 3 utdragstegnen. Vi får lesa Jesus i Brittleben og i Kana, som tar spotta og flenna og sinja tvåst, at ja, men Jesus i Kana, han gjør det mer vøyn her på en, han gav fotlen folk ikke mer å drekke han, det gjør det han slett ikke. Og det var ikke fotler, ikke i King James, det rett av Bibelen. Det rett av Bibelen. Hikk. Hebreer, nei, Johannes 2:20, fra vers 9. Ta i varslustjauren hei smakka vøyne, som var gjørstel, vattnet, som var gjørstel vøyn, og visste ikke hva han ta vær, men tænarne som orstu vattnet visste, kalla i varslustjauren bruggamen, og sier vi han, hør så, hver mever er byrja vi, setur fram godt vøyn, og ta i menn heva vel drutje, ta det som verre, men to hever gått ta gaua vøyne inntil nu. Her stendur, ta i menn heva vel drutje, when men have well drunk, have drunk, ikke are drunk, men have drunk. Det heva drutje, til åndsje anna. Og heva vel drutje, merker altså, heva drutje vel vilja, drutje nå mykje, drutje seg autistar, så nek at jeg vil ikke drekka mer. Det poenget vi at sette ta gaua vøyne fyrst, så det drekker alt det gaua vøyne, som smakka betre. Og så ta vanaligere, til å ta for at jeg drekka mer. Så er du, det får ikke drekka mer, det har råkna vidt høy. Men nå får han dette vøyne hit, det smakka nek betre enn hit. Han forstender det ikke. Men her stender heva vel drutje. Ikke vårne drukner. Dahl og Victor sier, vårne drukner. La meg lesa Victor 4. De talte fast for Victor, han sier perversjon av Guds åre. La meg sjå et hål i han her. Hver mever setter fyrst fram hitt gaua vøyne, og ta i tøyr vårne drukner. Og ta i tøyr vårne drukner. Det vil si, nu kommer det gaua vøyne, nu kommer 17. sendingen. Nu gjør det de mer å drekka. Nei, det var ikke drukner her. Det var drukk og vøynsaft. Men det var ikke drukner. Det løse årene her var vel drukje. Og vårne drukner lærer til blasfemiske liggen, Dahl og Victor, at Jesus skulle ha givet fotlom falske mer av sterskun drikke å drekka. Det fotler merket til, nå så det, var det noe fotl. Og Jesus, han visste vel alt, og han gav dem enn mer. Så de kunne drekka seg under borre. Hatt det som det lyser her. Og det blasfemist. Ikke bare blasfemist, men det satanist.
Og skulle være nok til at øyne for tvøyte tørra bøy blir skrell, at lo i minsta lei gavst at lesa ter som tar bøyru Guds ord. Katolikker og lutheranar drekka altså et blåsoffer. Det gjør jeg ikke. Jeg drekker vinsaft av slanon ribena, som einfalda endurminning om Jesu offer, som jeg har tidsi med vid trygg i andan, hjertan. Og til dette har vi ikke bruk for nøkron i gasareion preste. God hei prestar i Gamla testamentet. Han hei prestar i Gamla testamentet, og tar vi en profetisk firmynd om kvann, sørsta presten, Jesus Kristus. Han sørste høvdspresten. Og tar offra i Gamla testamentet, Jesus kom som sørste presten og offra i seg sjálvan. Hva skulle vi offra? Jo, Hebreerbrev 13-15 sier til at vi skulle offra lovprysingaroffer. Lovprysingaroffer, takk og takkoffer. Det er det eneste vi kunne offra. Vi tar ikke annet offra. Jesus hever offra sitt lov til i himmelen. Det skal ikke offrast atter. Men det er det som katolikkene sier. At har offra det atter og atter. Ja. God hei prestar i Gamla testamentet. Høytnar trygg vil bruka prestar. Som hoksajar mittlumgångkomenn og vittlen se og god. Som offra offer torra vegna. Offra til vårt gøyter og forskjellige dyr, til vårt blå i tøymon, til onkra godar og onkra altare. Hvert offra tikkara prestar i luthersku kyrkjen i det? Det kallar der prestar. Hva offra der? Her var der nekkat offra. Det var et altar her. Hva offra det da tikkara altare? Jeg gautar ikke tikkara altar og tikkara prestar. Iver høvur og aldøyles ikke. Bibelen talar imot at drekka blåsoffer. I Salme 16:4. Jeg vet at dette skjer til hjärsta. Dette prikar hjärstuna, dette stingur helt innan hjärsta-rautuna, til religiøse åndsmaktene i fargen så øteligar, og det som stender attanfyrt her, da det ikke Bibels rett, ja, så det djevelen, til falsklærer, til lærdommer og tradisjoner som kommet ned i den katolske kyrkjene, inn i lutherske kyrkjene, og til tryggva det til ikke halt i noen som helst. 16:4, Salme 16:4 for å lese nå. Tara sorger skulle være markfaldager, som skunda etter en øren gode. Tara drikkoffer av blaue vil jeg ikke offra, etla teka opp tara nøvn mina varrar. David vil ikke drekka tara drikkoffer av blaue, så du drikkoffer av blaue. Og Moselauen, imsastene, fløyreferner, i 3 Mosebok, Moselau, avvarer mot å drekka blau. Og apostlarøy, og gjerningen apostlarna 15, tar skjøttu til at det skulle være seg fra hårdømme, og fra kvaldun, og fra blaue. Skulle du ikke drekka blau, ikke eta blau, eller drekka blau. Det var det øyneste for det vujere. Så kan det være, ja, at det møynast vi blau som offra skolgoden, at det ikke halda seg fra tog. Det er så ikke i Korintbrøven, at det det som man møyner vi. Men vi kommer ikke til Jesu bor og drekka et blaus offer. Vi drekka ikke Jesu blau. Nei. Annakort du tidsi møt i honom ötlun og han bor ut her, så hever du et i han og drutjans av blau. Så hever du det. Og da du kommer til herrens bor, ta etter du ikke møyr av honom. Nei. Annakort hever du et i han eller ikke. Annakort bor han ut der eller ikke. Annakort så frelstur eller ikke. Annakort så Guds bad eller ikke. Her han ikke mittelenting. Ikke mittelenting. Og til å vekse og bli sterskere i andan, til å vekse i trunnet, til å vekse i kunnløyga,
God, eller växa i Guds kunnlägga, och att växa och etableras i Guds år. Så snabbt blir du sterskare och i trunne. Det är det som det är att gänga fram och i trunne. Det är inte att äta mer och mer av Jesus i behöver 4 Korint 21. 4 Korint 21. Säger Paulus vi Korintmannjötna. Tid kunnu ikkje drekka byggar herrans og byggar djevla. Tid kunnu ikkje vera lottekarar i bor i herrans og i bor i djevla. Man må gjera av hver i med man stendur. Øysene tar det falsklæra om herrans bor. Hvis det en prestor her som lærer falskt om herrans bor, og to gonger fram og teker lot ut i, så teker du lot ui og en falskare lærer og falskare boan falsk lærer. Du teker lot ui ta og en falskun Jesus. Du etur ta av en løren bor som ikke herrans bor. Ta til et bor djevla. Fyrst du inn i den katolska kyrkju, fyrst til altars, så etur du og drekkur av bor djevla. Og her som lutherske prestar som lærer transsubstantiation, færa de fram og eta det som transsubstantiation, så takkar det ikke lot i herrens båre. De vet ikke hva herrens båre er. De tror ikke til at vaskast, spolast, vid Guds åre, og færa skilja etter ratt. At dette ikke sakramentet, etter en øynfølt forskrift, fyrskipan, til frelst folk, som langt å øya Jesus som sin personlige frelsere, at de minnast hans offer. Og et annet som det gjør til at de boar herrans deia inntil han kjemur. De boar østene, de blir østene bo om hans atkomme. 4 Korinther 11:26 sier, «Ty så ofta som tid eta hetta brei og drekka hetta bikar, syna tid deia herrans til han komme. Sjå, ta mestjer at kungjera, at lysa. Men minna boa vi gjør nåren, at ja lysa syna, deia herrans inntil han kjemur. Så ta boar østene, ta boar nekka fyrir okkun, men til fyrir okkun. Han sier jo på en daren, vers 25, så ofta som tid at drekka, og i endurminning om med. Så det som det boar fyrir, til fyrir okkun sjálfun, og fyrir tøymen som utanfyrir. Utanfyrir, kan man lade vi. Jo, hetta avsnittet sier til, vi i vers 26 sier til, Kvørsvegna, kvør som helst du skal ete hetta brei og drekka hetta bikar herrans auverdulia, skal være sikker og i lika med blå i herrans. Så sier han, men let en mann rannsaka seg sjálvan, rannsaka sinna sal, kanna sinna støv og gjøre opp. Og så igjen let han ete av til breien og drekka av til bikaren. Så hette bæra fyrir sånn Guds bøten, som herratrætt, som ikke bæra frelst, men som øysene rønsa seg og gjøre opp og vende om dagliga. Som ikke liv og kjendare sint. Som ikke liv og kjendare viverande kjendare sint. Men som jotta og rønsa opp, gjøre opp. Gjør det ikke til, så det de døm om man livse. Ja. Hygg. Jeg færa til at alt bor. Her læran at du drekkur Jesu blod, og etur hans alikam bokstavliga halt nu fast, babylonist. Til læran tja skøtjukirkju antikrists, som hefur sett i Rom. Åpenberingen 16:4. Åpenberingen 16, til pura grått hver han tar skøtjan hun sitter og skjer i fjøtlen, og hun ræver i kongen gjerreren der, til ingen andre instanser å gjør, som litt opp om alle konger å gjør, kjølt arabara sjeikar, ja, oljesjeikar og prinser og konger, alt fer til Rom, og du slipper ikke framfyr pavan, utan du knelar, og du skal nyer, du skal mossa hans ring, og ofta han vil det kraft, du skal høyt nyer og mossa hans
inneskegg, så lågt skal du seta det. Tar sier at Peter var første paven, Peter kom inn til Cornelius høytning, tar Cornelius fettlund til fote her, og at det tilby han. Peter stegger noen bøyna veien. Så du til at knela fettlund til fote, til at vi kjenner øyn som nekka helt særligt, ikke for det du god for mer. Det er kraft at du skal gjøre det skal du framfor paven. Tog paven, han var ikke Peter å gjøre, han var ikke ved Kristus å gjøre, han er alt ved Satan å gjøre, han enda antikrist. Det blir ikke løyta langer etter antikristet. Det sier Kjolt Spurgeon, han sier til at om nekkar hikker på kyrkjena i Rom, Pavakyrkjena, og ikke ser at det antikristkyrkja, så en underlig blindløyge iver honom. Hatt er sitat etter Spurgeon. A marvelous blindness. Åpenberingen seitjan fra 8. Og her kom øyne at de tjei ønklene som høtte til tjei skalene, og tala vi med, siande vi med, kom hier, og jeg vil søgna til daumen av en mikkel skøtje som sitter på mongen vøttenen. Vøttenen til falkaslø. Det sier Guds år 17 i sin kapitlen. Vøttenen falkaslø. Vi kvarje, det vil si vi henne, kongargjeraren heva fram siløse til driv i hår. Og utbyggvargjeraren vorner gjørter drukners. Legg meg ikke til. Hon gjør fælt ikke drukje. Og hva hever hun i hånd? Og gilt bykar. Hva det som hun gjør dem om? Til katolska altarsprutte som kjolt babsaner i fyrjen drekka. De drekka kærlik og de drekka satans sprutt vi tykkara såkallega harransbår vente hvert han øynaste babsi i fyrjen. Hvert han øynaste i øyn. Eulen Nicodemusen og hvert han øynaste nere i Ebenezer eller Chinsjupet i kvætit øyta nere i Klaksvig, nere i Berua høyla skrample. Det er sangbyram og til kallar det kun spela som til det King James bibeltrykkande, det det slett ikke, det fast planta i det alexandriska lorsta bibel. Det er Petium sida. Og vi bygger gjerraren varne gjørde drukner av vøynen av en siløse. Hva en siløs? Hva en kvinna? Kvinnan i bibelen Jesu bror. Og i Efesus 5:26 stendet det at vi Jesu bror, han vaskar okkom i sin åre. Vi vattenbænen, vi åren, vaskar han okkom. Og i kapitel 9 stendet det at bror Kristus har gjort seg til, men her leser vi om en skøtjo. En skøtjo. Og hun er en kærlik. Hun er en kærlik i sin hånd. Hikk? Vers 3. Så han bær med borster i andan inn i øyna, og jeg sa en kvinne sitte opp på en skarlags littum djaure, fullt i godsbotan nøvnen, hevande skjei hødd og tutju hodden. Og kvinnan var skrutt i purspur og skarlags lit, hadde litene tja katolskun kardinalun og katolskun biskopun, tar purspur og skarlak. Sørst du 500 katolskar prestar og så ut inn i Peters torgen, så sørst du rett og skarlak. Og dekka vi gudli og døra bæren støynen og perlun, hevande og et gilt bikar, og i sunn i hånd, fullt av anstigdun og eurønsku av sunnun siløyse. Hva dette siløyse? Til at hun hårast, hun kallar seg Jesu Kristi bror, og hun hårast vi heimenon, hun hårast vi islam, hun hårast vi hinduismene, hun hårast vi yoga, hun hårast vi ödlun, hun vil renna saman vi alt skal under på avan og det. Fyrst skal jeg leta det kun choppa høtt i avmar. Vi får aldri under på avan. Vi får aldri under en pava bøybel. Først ikke dal, eller ikke Victor. Aldri. Fyrst skal jeg dodja. Gilt bikar. Hva det gilta bikar? Hver enda kvinnan? Ja, leta kun færa til endan. Kapitel 8, vers 8. Og kvinnan som du såst, hæsen mikle stavuren, som rævur iver kongun gjerrarinnar.
Hver konkur, hver stavur rådde i konkurgjerrene, det var Rom. Og han rådde inntil år 311. Konstantin var sørste Caesar, sørste køysare, og Konstantin var fyrste kvært, fyrste paven. Her ble stafetten ført vujere fra køysaren, bønt vujere til pavanar. Så at Konstantin døye, og en annan tok vi etter honom, og vi etter honom, og pavadømme var så fullt etableret i år 600, ordentlig formelt, men her blir det, her heides denne røter. Pavadømme simpelthen Staulur Caesars til ikke som helst vi Jesus Krist at gjøre iver høver. Jeremia sier 6:18. Det har vi ikke noe etter. Det gjør han ikke. Jeremia 6:18. Hikk. Hette jødafalket, det frafadle. Jeremia trygglast vitta, og hva gjør det? Jo, de offra til himmens drottningene, og himmens drottningen Semiramis, Isis, Hera, og alt det. Diana i Rom, men Semiramis i Babylon. Her sier han, når Herren sier, fra vers 16, Jeremia 6:16 i førske King James. Fra 16. Tessvegna be ikke to fyrir som falskje, og jeg heldur litt opprøp, eller bøn fyrir taimon, og jeg heldur gjer forbøn til moin, til det vil ikke høyra til. Sørst du ikke hva tar gjerra i stavnen av Jota og i gøten Jerusalems? Bøtnene savna vi, og fedrane kynda elden, og kvinnunar knåa dodg sutt til at gjera køkur til himmens drottningina og at hetla ut drikkoffer. Hva var det? Voin og blau. Et øren godun, et tar med at tyrra med til fyrstnis, tar bæk av køkur. Og til pregva til funnet det av, at her køkurnar tar bæk av og i samband med Baals tilbyan. Baals tilbyan hei vi saulena og manana gjerra. Semiramis og Horus, det var saulen og manen. Og det tilbæg saulen og manen, det bæk av rundar køkur, og det lyttu køkurnar opp, og søttu okkur hokus pokus, og offra det til sin god, og så tar det tok køkurnar nyrattur, altså, så skulle køkan øydas fyrir å være brøtt til likame tja Horus og Osiris, Semiramis og han sjálfur Horus, ja. Nimrod, Semiramis og Nimrod. Semiramis var mamma Nimrod. Men hikk. Og så tror jeg at ta i presten hei offret her opp til saulene, og ta i det avdvæsen her, ta av det sin god, og ta i det drukk og drikk offret, så av det hans blau. Til herfra og i katolska falslæren om transsubstantiasjon kommer fra, og ta i det så suttjas i årene her i Johannes 6, 1-6, hikk, det kan hans blau, et hans likam, ta teka der da, tilsyn og i høytnare vantrykv, ikke i evangeliskare frelsande trykv, men i høytnare vantrykv, og han læran her ble etablera fra 600, men så vaks hun fram og mer, og det ble en formelt åra og i katolskare dogma om år 1100 her, og så vi fram. Og Luther ikke ferdig nå lengt fra oss, men vi tar skriftene. Vi synes ikke hva dette at det bare er minnesmåltøy. At det ikke annet. Og himmens drottningen tar av gjørst stakkals Mario til en drottning i himmelen og sier henne er drottning. Og hun skal bias til og offra strøykelse til og knelast fyrir og mussast og alt det der for tilbya Mario. Blasfemist skrampel. Vi tar okkara knuskården og avstå fra ötlund skrampelen fra A til Z. Og skrampelen og luthersko kyrkjene. Må god klikva henne og tvent,
Og må Jesus så få sin part av lutherske kyrkjene, og resten som ikke vil vende ta fyrir så som vi og i helvete. Køkene var rundt der, just som katolska og lutherska altarbrei tog ta kjemur fra sølgoda tilbyan. Det hei vi tilbyan av himmelsdrottningen gjerra, som i katolsko skøtjekyrkjene Jomfru Maria, men tja tøymon det altså uverløganen Semiramis, da kalla det Maria. Men han den standmynden her av Maria vi en luttel badni i sin favninge, vi en kron av talstjøtten om sitt hødd, det ikke Maria. Her som det stendur i oppenberingene, her det altså Israel. Det 12 atter Israels, og badne som en øye til Jesus, som ble litt opp til himmels. Ja. Tja katolikken Maria Semiramis. Hek, Jeremia 44-16 øysene, lett dere lese det. Jeremia 44-16 i Jesu navn. 44-16. Men vi vilja visselig gjøre hvert som helst ting og gonger fram ut ur egna munni okkara, at brenna røykjelse at himmelsdrottningen. Brenna røykjelse. Hva slags røykjelse? Og i katolskun kyrkjun. Røykjelse, prestande genga og vifta vid røykjelse og sletta vatten av folk. At det skrampel. Jeg legger så om det grist-ortodox, rustet-ortodox, gjerra det samme og det avfrelste, så det skrampel. Så det akkurat som det satanist skrampel. Ikke verst. Brenna røykjelse at øren godun, og atlar kvinnerna som stod tja, og mykje fjöld, enn ta alt folk som bo i Egyptalandet, og i Patros, nå for tull, jeg skal til vers 16, skilta. Men vi vilja visselig gjøre hvert som helst ting og gonger fram ut rekna munni okkara, brenna røykjelse at himmelsdrottningene, og at hedle ut drikkoffer at henne, og så vidt hava gjørst, vit og fedrar okkara kongar og okkara prinsar, i stavnen av Jota, og i gøten Jerusalems. Hør så hva det sier, til at ta høtt og vid røyvelet av visdom, og være velstøtt, og sau og ikke illt. Det som det gikk ut på, og det som det gonger ut på, og i bals tilbyan, det at jeg skulle få et røykelig test, at vi skulle bli røykere, velferd, velstand, det skal genga bedre, vi skulle bli røykere. Røyvelet av visdom, onga nei, og sau og ikke illt. Hatt høyen troarbrukt, hatt høyen trygg, ta det alt bare gonger ut på likamlige og jæriska velferd, ta det prosperity, satanist skrampel. Satanist skrampel, skulle vi sige, ja. Hva det Hikk, katolske kletterin, han en annar enn okkara. Deuteronomion 2:31. Deuteronomion 2:30. Det torra klettur ikkje som okkara klettur. Det vil si her vil tås okkara klett, han sanna, og en annan klett. Så annar klettur stendur i staurun, hinn i luttlun. Klettur. Hvert sier katolikkane til å ha en klett, hvert sier at gode Jesu byggsene kyrkja av Peter, og så setter der pavan i stedet for Peter, og så bygger der pavan til en annan klettur. Tar bygger ikke av Kristus, så okkun Kristus kletteren, så er det print 24. Den kletteren som fylte ta med var Kristus. Sjålt okkara futsin der sjålver verande dømarar, så lesa ujare. Stendur òsni her, hikk. Til at torra vintrea av vintreie Sodomo og av ekrun Gomorro. Torra vindruvor, vi tar som vindruvor her i kvöld, torra vindruvor vindruvor av Gadle. Hva er det? Det er ikke godt. Det surst, det spilt. Torra tisser borsk. Torra vindrea øytri av drekun. Hva er en drekje? Satan. Øytur. Torra vindrea øytri av drekun.
Og hitt grimma øytur evne av øytur ormon. Det har vi satan å gjøre. Det som vi leser om her, det som vi sutter her, det er samme som Paulus skriver om i 4:20, vi løste Janne, det er Herrens bor og bor djevla. Hette er bor djevla. Det har en annan klett. Hvor er den kletteren? Paven. Det har et annet vuntre. Hva er vuntreie? Jesu er vuntreie. Tider grønne der. Det er et annet vuntre. Ja, men hva er det så? Det var samband med en annan Jesus. Vi leser om i 17 Korint 11 om en annan anda, en annan gledebådskap og en annan Jesus. Og i Galaterbrevene 8 og en annan anda, annan gledebådskap og en annan Jesus. Transubstantiation og sakramentalisme er en annan gledebådskaper til en annan Jesus. Til et annan bor, til ikke Herrens bor, til bor djevla. Til babylonist, til Baals tilbyan, til vi selvgoda tilbyan a gjerra, til ikke vi Jesus a gjerra iverhøver. Tar av vuntra i Sodomo. Og hva sagt du i katolske kyrkene? Mer enn annar hver katolske prestor som lovar frahaldslyfte. Hva blir det til? Vatnamisbrukare og sodomittar. Og tar av vundrur vundrur av gadle. Drekka det her, drekk tikkara sprutt. Skulle vende om hva det kunne. Spruttbaptistar. Plum ut babsar. Totalt ut. Ja. Katolska vundtreie, altså vundtreie er også en kyrkja. Det er en annen kyrkja. Stamman er Jesus er vundtreie, videre grøynene av honom. Er det så en falsk kyrkja, som er det som vi løser om her i Åpenberingen 16, om seg her skøtjene, som ikke er Jesu bror, men hon gonger fram, hon stiller seg fram, som Jesu bror. Og paven alltid kvøyton, tjukkon, nøyvaskavon, stroknon, rønsavon, seiaskinne. At det er størst i ulvor, som nekka til funnest, til paven i Rom. Han er glætunar soneren. Hev til ønske vi han gjerra i Jesu navn. Katolska vuntra er altså et annet enn det sanna, som videre parster av. Vi leser også 4 Korint 6, 15-16. 4 Korint 6. Det synes sterska særkirkvald, jeg vet det vel. Poiner og terrorister og i okkara religiøse bakgrunn, okkara naturliga. Hvis det færger har vært et religiøst land, etter att, og i 1000 år. Men hvordan er det har vært sann og kristendommer? Og det vil ha 50% kavråten på trygg, og ikke annet. Hvis det ikke er sånn bibeltrygg, så er det ikke verst. 4 Korint 6, 15-16. Vita tid ikke at ikke likam er og limer Krists, skal jeg ta teka limer Krist og gjøre tar til limenar tja en skøtjo. Vi løser om en skøtjo, Janne, Åpenberingen 16. Du frelstor, så du limer Krist. Skjer de av fra skøtjo og kyrkjene. Her var ikke vi katolska falslære og lutherska falslære å gjøre. Kom ut, vær døptur under vatten, så du rønnsavur, og så du avskåret fra snær, og så du bæra knutter, så gong og tøyng nalvastrangur opp til himmels, til Jesus, øyne og aløyne, ikke til nekka kyrkjera, nekka kyrkjerit, nekka elstara i Rom, eller nekka tøylukt. Lutherska kyrkjene er færre undratur, katolske kyrkjene. Ta skriva undra konkordat, under 1992, at reformasjonen var ivstegn. Han er ikke ivstegn som er til døgneste vøyd, og da var hun omgant ui, enn min dødjande det. Jeg kom til bauka, eller det skriva ut i marken av tjatkon. Akkurat som du vilja. Og tar av vundruvor, hva er det? Det er kærlekrin, tar av vundruvor, er et annet enn vindsaften som vi drekka, tar vi halda endurminning om offer Jesu Kristus.
tar eta Jesus, det gjør vi ikke. Tar halda seg av tidje, tar halda seg av etter sin god, vi det ikke okkara god. Han bor i okkur. Til at han tidje møt i honom, at han et i han. Han som hever sonen hever loiv, han som ikke hever god son hever ikke loiv, sier 1. Johannes brev. Katolikker lærer at presteren offrar Jesus atter og atter. Eller at han reenacts, som det er enskund, til endur framfører hetta. Han gjør det atter. Hetta er Guds spott, til at Jesu offer var øynafer, til Jesu offer var øynafer fri atlar. Det var øynafer fri atlar. Og tørvar onga endurtøku. Best at vera tru og tidsi i møte. Det er som vi gjerra. Vi minnast det. Vi tar tidsi i møte i hånden. Og det er bare et offer, det er ikke offer atter. Men katolskar bøker, katolskar katekismer og annet, det sier til at presteren offrar. Ja, annars hadde du ikke haft et altar, og prester. En prester offrar okkurst, og sin altar. Der halda seg offra Jesus. Der halda seg kunna sia hokus pokus og et eller annet hoc est corpus sancti dei mei, eller sancti dei, eller et eller annet, og lytte seg vaflene opp, og byggar, ta der låra den i rett, og så Jesus blau ut i. Det passar ikke. Hebreabrev 20, vers 20, 12 og 14, sier, vi kvarjen vilja vid og halgair jöknun offringina av lika med Jesu Kristus øyna fyrir atlar. Vers 12, men hesen mevur, etter at han hei offra 8 slateroffer fyrir synder ever, settes nyer vid høyre hånd Guds. Vers 14, tog vi øynun offre hever han fullkommen gjørst ever tøyr som og halgair. 8 offer, øyna. At her året øyna fyrir stendur skjeiferer i Hebreabrevnen i samband vi Jesu offer. Det Hebreabrev 9:6, første fer, Hebreabrev 9:12, fjerde fer, Hebreabrev 9:26, tredje fer, Hebreabrev 9:28, for fjerde fer, Hebreabrev 20, for femte fer, Hebreabrev 20:12, for satte fer, Hebreabrev 20:14, for kjento fer. Det lyser til at Jesu offer var fullkommen. Her ikke legge rett. Det øyneste at du skal gjøre å komme til Jesus, takka for det, og leve ut i. Og til det, her ikke legge rett. Du ikke bruk for det. Du har ikke bruk for det, nøkron preste. Kom ut ur lutherske skøtjene. Lutherska kyrkjan bror Kristus, eller hun kyrkja antikristus? Hun kanskje en blandingur, talde jeg. Ja, må Gud så klikva henne i tvent, så Kristus fær sutt, og hessen Cæsar i Rom sutt. Hette så mun trygg Herrans spår. Hette Herrans spår som kommet til, og lot ikke ui. Tek ikke lot i båre djevla, her de drekka blausoffer og eta runta sølgoda vaflo, just som jødene i Gamla testamentet, ta over fallen ut i tilbyen av Baal. Kannibal kommer fra kannibal, vi tvøymen av, som merker likam Baals. Det merker likam Baals. Og i Babylon var sagt at de auto Baal, og sjølvan de offra og drukket de østene blausoffer. Katolska kyrkjan får bøynt fra at vera Baals tempel til at tidjast gerast kyrkjur. Altså templene som var i romerska rujtjenen blev gjort til kyrkjur fra dag til dags. Og alle disse høytene godane som stod her, alle standmyndene her, det ble bare sagt for, vi skal hatt Peter, hatt Paulus, hatt Jakob, hatt Johannes, og ditten datten. Det ble ikke gang brent, det ble ikke gang kort vekk. Det ble bare kristna i gasareien. Og så tar det altar, tar det prestar, og tar det blausoffer, og rundt av vafter og alt det der. Det ble bare flott. Og kalla kristen.
Jeg gav til ikke da slett ikke. Iverhøver ikke, og jeg drev ikke omgant i en dråpa av noen satans sprutt ur noen kærlig atter. Det kunne alt øye, det kunne bare gjøre så vel og støyde det ned til helvetes. Kvørste, møyre, eller minne, eller ikke petti ut da. Konstantin og mamma hans jeg vet ikke hva hun mamma hans jeg lyser jo med her i The Two Babylons etter Hislop. Konstantin og mamma hans helt og affram at tilbya høyt no godanar til det deia sunds. Og Konstantin forfylte som no kristno som ikke ville komme under hans falsko kyrkjeskipan. For han byrja bøyna forfyltja dem. Og tog flutja av det som no kristno norrett langt norr krekvas i Alkonon. Det hade varit krekvas här i 2800 år faktiskt åren till. Ja men fra 300. Det tar det valdensarna. Och somt av det bosättes vid Sol Frankrike och det kallas hugonottaner. Hugonottaner det är så folk som katolikerna har liv förfyllt och driper. Men tar reformationen kom så funnes det. Det kommer fram. Tar Jinkus en tur till Genève och hälsar på Luther och Calvin och tar kommer till en som säger att läran cha Valdensarnon och vart han samma som läran som reformatörerna över kom fram till. Störst säger. Jag gav det känna helt inte det till katolska kyrkorna. Mot grundarliga skriften aløyna, ja enta, King James Biblian aløyna. Først må jeg minne. Amen. Halleluja. Takk for så stund herre. Det var kanskje som det stender at det var en herre bådskaper og var nekk som gav oss det fylkjast vi noen. Her det så, her det ikke som fylkjast med å lykke oss. Jeg vet av almindelig feir, men man tror at det som til en fastur tryggur, trofastur stumpur, men til det har alt som lusta, men det som til sannløgjen. Jeg er ikke interessert av å underknøre sannløgjen, og jeg skal ha sannløkans år, og har ikke sannløkans år, så kan det bare dodja av kreft i morgen, ikke lagt opp petti ut da. Men har vi sannløkans år, jeg skal ha det føreskånd enta, og skurka det, og rønsa det, og polera det, og gjøre det fullkommen skunnande rønt, og ha fri fyrir og kunne gjøre det til hvert hus og i fargen, og til det. Halleluja. Signa på en øystakan som har lust av hvert det kan være, eller ønsken av 22 til vårt herre. Men vi takkar der og letja alt ut under hendur i Jesu navn. Amen.